Nå håper jeg du har følt godt med i sendinga, for da husker du kanskje den kjappe bilen helt i starten. Men var det en A, Pontiac? Var det en B, Mustang? Eller var det en C, Camaro? Svaret det kan du sende oss på en SMS. Skriv kodeord NR mellomrom og svaret ditt og send til 1987, eller? Det går til meg en gang. Å, hjelp! Nå håper jeg du har fulgt godt med. For i starten av sendingen så husker du kanskje at det var en kjapp bil. Men var det en A, Pontiac? Var det en B, Mustang? Eller var det en C, Camaro? Å, hjelp! Svaret det kan du sende oss på SMS. Skriv kodeord NR og send til 1987. Eller vil dere også komme og kose? Ha! Nå håper jeg du følte godt med i starten av sendingen, for der var det en superkjapp bil. Men hva slags merke var den? Var det en A, Pontiac? Var det en B, Camaro? Eller var det en C, Mustang? Vet du det, så kan du sende oss en SMS. Skriv kodeord NR mellomrom og svaret ditt og send til 1987. Eller? Nei, det var ikke det. Utrolig. Ah, helt fabelaktig. Står du bare og surrer og går, eller? Ja. Nei, ikke så lenge Johnny er ute. Nei. Nå håper jeg du følte godt med i starten av denne sendingen, for der var det en kjapp bil. Men hva slags merke var det? Var det en A, Mustang? Var det en B, Pontiac? Eller var det en C, Camaro? Vet du det? Og en under magen på kua også. Å, her kommer grisen! Nå håper jeg du følte godt med i starten av denne sendingen, for der var det en superkjapp bil. Men hva slags merke var det? Var det en A Pontiac? Var det en B Mustang? Eller var det en C Camaro? Vet du det, så kan du sende oss en SMS. Skriv kodeord NR mellomrom, svaret ditt, og send til 1987. Yes, så der går det du ble da, du. Eller... Genialt.